Herre president. Jeg vil si det slik at uten respekt for trepartssamarbeidet trumfet regjeringen gjennom store svekkelser av arbeidsmiljøloven. Endringene ble uriktig begrunnet med behovet for mer fleksibilitet og modernisering. I programforslaget til Høyre leser vi nå at de vil gå enda lenger. Også denne gangen er begrunnelsen citat, «øk fleksibilitet» og citat, «moderne arbeidslovgivning». Statsråden er Høyres fremste talsmann på arbeidslivspolitikk her i Stortinget, og derfor spør jeg hvilke konkrete ytterligere svekkelser av arbeidsmiljøloven er det hun nå mener er nødvendig for neste periode. Statsråd Anniken Hauglie. President, la meg innledningsvis si at jeg har stor respekt for trepartssamarbeidet og norsk arbeidsliv. Regjeringen fører også en aktiv arbeids- og velferdspolitikk for at flest mulig skal kunne delta i arbeidslivet, og hvor partssamarbeidet står sentralt. Regjeringen har fått tilslutning i Stortinget til å innføre en noe lettere adgang til midlertidige ansettelser, og noen forsiktige med vesentlige endringer i arbeidstidsbestemmelsene. Et viktig formål med endringen i reglene om midlertidig ansettelse er å lette adgangen til arbeidsmarkedet for personer som har vanskeligheter med å komme inn. Regjeringen vil at flere skal få en sjanse til å vise seg fram i jobb. Dette vil for eksempel kunne gjelde unge med lite utdanning, nyankomne innvandrere og personer med redusert arbeidsevne. I all hovedsak har vi et arbeidsmarked der arbeidssøkere og arbeidsgivere finner hverandre uten myndighetenes hjelp. Men det er viktig å benytte arbeidsmarkedstiltak som et målrettet virkemiddel for dem som har problemer med å skaffe seg jobb på egen hånd. Endringene i arbeidsmiljøloven innebærer også at mulighetene til langvarige midlertidige ansettelser er mer begrenset enn før. Det blir med andre ord også gjort en innstramming som innebærer at den som har hatt sammenhengende midlertidig ansettelse i vikariat eller på generelt grunnlag i mer enn 3 år, har rett på fast ansettelse mot 4 år tidligere. I tider med stort behov for omstilling i norsk arbeidsliv er det også viktig å legge til rette for at virksomhetene kan gjøre nyansettelser. Den generelle adgangen til midlertidig ansettelse er ment å gjøre det lettere for en oppstartsbedrift å gå til ansettelse, selv om de er usikre på sitt fremtidige behov for arbeidskraft. Det er satt i gang flere forskningsprosjekter for å følge utviklingen. I dette arbeidet er det etablert et nært samarbeid med organisasjoner i arbeidslivet. Mange av dem gjennomfører også egne undersøkelser for å få et best mulig kunnskapsgrunnlag om effekten av endringene i arbeidsmiljøloven. Kolberg. Ja, president, jeg merker meg at statsråden ikke svarer på mitt spørsmål. Og det handlet nemlig om hvilke tiltak hun nå tenker seg at er nødvendig for å svekke arbeidsmiljøloven ytterligere. Det faller egentlig inn i det mønstret jeg har nå observert av statsråden i denne runden. Hun svarer ikke på de spørsmålene som hun blir stilt. Det henger antageligvis sammen med at det er vanskelig å svare konkret på dem, fordi at det er en veldig vanskelig og dårlig sak for regjeringen dette. Hun uttrykker igjen dette med stor respekt for trepartssamarbeidet. Og da er jo spørsmålet, hvorfor gjennomfører da regjeringen de tiltakene som de har gjort i strid med hva en samlet fagbevegelse sier? Hvis hun har respekt for dette, det synes jeg er av stor betydning. Og dessuten, virkningen av midlertidigheten, president, er jo nå slik at man ser at midlertidigheten øker, og at den faste ansettelsen synker, og det skaper tydelig usikkerhet i arbeidslivet, og ikke trygghet for neste generasjon. Og det vil jeg gjerne at statsråden kommenterer. Statsråd Hauglie. President Kolbergs, representanten Kolbergs første spørsmål handlet om Høyres programprosess. Vi er inne i en programprosess på samme måte som alle andre, de fleste andre partier. Nå er det første utkastet ute på høring i organisasjonen. Det endelige utkastet skal vi debattere på Høyres landsmøte til våren. Det gleder jeg meg til, også til å diskutere arbeidslivspolitikk. Mitt utgangspunkt er at vi skal klare å modernisere og videreutvikle arbeidslivspolitikken vår på en sånn måte at vi fortsatt skal sikre arbeidstakernes behov og rett på vern, men også det som skal sikre også arbeidstakerne, ikke bare arbeidsgiverne, og innbyggernes behov for gode tjenester i en ny tid. Jeg tror ikke at fortidens løsninger løser fremtidens behov. Samlivsmønstre endrer seg, kvalitetskravene endrer seg, kunnskapen endrer seg, teknologiske utviklingen endrer seg, og det betyr at vi også må endre oss innenfor arbeidslivspolitikken også. Herre president, jeg holder på å si oppriktig talt.
Igjen så svarer jo ikke statsråden på det hun blir spurt om. Og det får vi da ta til etterretning at hun ikke vil eller kan. Men så er det det å si at modernisering av arbeidslivet som fører til en generalstreik i Norge, burde jo påkalle statsrådens oppmerksomhet og regjeringens oppmerksomhet om at det er mulig at man her var på ville veier hvis man vil et aktivt trepartssamarbeid og har respekt for fagbevegelsen. Men det er det man trosser. Og man legger seg på det sporet som høyrepartiene i Europa har gjort, nemlig å liberalisere arbeidslivet på en sånn måte at det er arbeidstakerne som betaler prisen for det man kaller for moderniseringen. Og det er det arbeidsministeren bør ta ansvaret for, med tanke på at man skaper ustabilitet i det norske arbeidslivet for fremtiden, og dermed svekker arbeidstakernes rettigheter og grunnlaget for en god og stabil verdiskapning. Det er uriktig politikk, og det er det som jeg vil ikke få svar på hvorfor det gjennomfører, president. Haugli. President, altså, hvis vi ser på midlertidige ansettelser, majoriteten av de som er midlertidig ansatt kommer fra en studier eller er i studier i kombinasjon med jobb. 30% av de midlertidig ansatte kommer fra ledighet. 50% av de som er midlertidig ansatt blir fast ansatt innen ett år. 6% av virksomhetene som benytter, det er 6% av virksomhetene som har benyttet seg av midlertidige ansettelser. Vi ser jo at det store, store flertall av de som er ansatt midlertidig kommer fra studier eller fra arbeidsledighet. Det kan ikke være sånn, president, at det er negativt at de får en sjanse inn i en tid hvor kanskje arbeidsgiverne kvier seg for å ansette, fordi det er krevende tider. Mange er redde for å ansette, men gjennom denne ordningen så er det flere som ønsker å ta sjansen på å ansette enn det som ellers ville ha vært. Jeg er opptatt av at vi skal inkludere de som står utenfor inn i arbeidslivet. Dette viser seg å være en viktig måte å gjøre det på.